Lyset blir tent, og alle venter spent. Først ett, så to, så tre, og så det fjerde se. Når fire advents lys er tent, da vet vi jo at julekveld snart er her. Nå kommer nissen tro. Vi gleder oss til meg til det å pynte juletre og henge stjernen opp høyt opp i treets topp. Jeg lager fine gaver nå som du skal få. De skal jeg bare pakke inn og sette lapper på. Vi gleder oss til Vi gleder oss til jul.